Det var Justin Timberlake, My Love, sammen med Timbaland. Timbaland. Timbaland, det er sånn han sier det. Ikke det et par sko? Jo. Stemmer. Er det ikke jakke også? Jo, det er vel tatt fra, egentlig bare hentet fra, inspirasjon fra I'm a Lumberjack and I'm Okay. Mm. Får du inntrykk at jeg spiller dum når jeg tror at han og en jakke har laget den låta? Det var så langt ut at det slo meg ikke engang. Nei, så du føler at det er min kunnskap om musikk strekker seg til at Justin Timberlake og et par sko har laget My Love? Ja, nettopp. Ja. Meg bekjent så var det ikke dette vi skulle snakke om nå. Nei, nei. Det var det så absolutt ikke. Nei, det vi skal snakke om er tilbake til 80-tallet. Du har kanskje sett programmet på fjernsyn? Ja, det går på NRK for tiden. Ja, og det er jo slik at det begynte med 1980, og så har de tatt da ett år ad gangen. Kommet til 83 nå. Mye herlig gjensyn. Liten film om det. Jeg har ikke sett alle programmene, altså jeg må innrømme det. Men litt av en gjeng er det jo. Ja, og for det, noe av det aller beste for folk som er, ikke, ja, som er eldre enn 25 i hvert fall, er å følge hårsveisene til Karen Marie Ellefsen opp gjennom hele karrieren. Den er beint fram fantastisk. Er den med i hvert årsprogram? De gangene jeg har sett, så har det vært innslag fra sporten, og så har de bare tatt med dette innsalget. Og det er jo samme pokker hva de skal vise etterpå, for det håret til Karen Marie Ellefsen, altså det er, hun har vært på alle trendene. Trend og trend, det er noe av det jeg ikke husker var trend noensinne. Blant annet den moppen hun bidro med, den brune moppefrisyren, hvor hun hadde klart å få håret så bredt at det gikk helt ytterst på skulderen. Ja. Som en sånn vifte fra toppen av hodet ut. Den var fin, men hun kreppa. Det tror jeg var samtidig. Ja. Eller var det krøll eller krepp? Og tang. Krus og krepp. Hun gikk jo bæsj med tanga i en periode. Det kan stemme. Så det er, nei, jeg skal være enig i, det er ikke nødvendigvis trender, men når det var en trend, så dukket hun opp med ny frisyre. Ja. Ikke det at det nødvendigvis var trendfrisyren, men en ny frisyre. Så det anbefaler jeg alle å se på. Dette føler jeg også bekrefter litt av det som er poenget mitt når det gjelder den 80-tallserien, for den skal jo på en måte mimre. Den serien skal jo mimre om ting, hvordan det var når vi var unge. Ja. På 80-tallet. I 83 så var jo jeg der 14 år, og midt i verste tenårene selvfølgelig. Men jeg snakket så vidt med Bård om det i går, og Bård nevnte noe som jeg følte var veldig riktig, og det er at det programmet representerer alt jeg hatet på 80-tallet. Alt jeg selv hatet inderlig. For eksempel så er det jo blytung fokus på Grand Prix i disse programmene. Ja. Det er det veldig mye av. Og selvfølgelig masse skulderputer og masse dritt som jeg aldri har hatt. Det som er problemet nå er jo selvfølgelig at vi blir jo sauset inn i denne grøten av 80-tallet. Så unge folk som ser dette programmet nå tror jo at alle vi var akkurat sånn på den tiden. Vi blir jo stigmatisert som gruppe hele gjengen, vil du ikke si det? Nei, jo. Du har et poeng. Ja, men jeg synes du er veldig forsiktig med støtten din. Ja, altså, som Bård så godt sa, det er som om man skal mimre om 40-årene og hvor hyggelig vi hadde det med nazistene. Akkurat sånn føles det. Ja, det er bare at jeg har jo sett bilder av deg fra den tiden. Og jeg må stille meg jo egentlig veldig skeptisk til denne totale fraskrivelsen fra disse kjente tingene du har nevnt fra 80-tallet. Jeg skal innrømme at jeg hadde et rødt skinnslips. Ja. Og jeg skal innrømme at jeg hadde røde pub-til-pub-sko. Og rødt belte. Og dress. Som sluttet ved Sluttet, den begynte vel egentlig aldri. Hvis du tenker på ovenfra og ned, så sluttet den. Jeg tror den så vidt passerte akkurat armhulene. Ja, riktig. Og på skuldrene var det? Det var, og var, det så jeg ikke. For det, når jeg prøvde å snu hodet mot skuldrene, så sto det noen sånne store lokk i veien. Noen slags sånn, også du kan nesten kalle det puter. Nesten kalle det puter, ja. Riktig. Så jeg så, på den tiden så jeg bare rett frem. Ja. Du kan godt kalle det skylapper. Og håret ditt, det var inspirert av? Det var Paul Young. Riktig. Mm. Riktig. Mm. Paul Young igjen, han var inspirert av? Limahl. Og Johnny Cash. Logan. Logan var det, riktig. Ja. Akkurat. Johnny Logan, han har vært med i Grand Prix hvor mange ganger? Tre. Nettopp. Så hva er det du sitter og prater om? På 80-tallet. Dette husker ikke jeg. Nei, riktig. Alt det du sier nå, husker jeg ikke noe av. Nei.
Men det er interessant. Så det jeg prøver å si er at det programmet representerer alt jeg ikke var en del av på 80-tallet. Ja, men da skjønner jeg irritasjonen. Ikke sant? Fordi da blir det jo som om de bare påstår at du var en del av det når det du ikke var det. Og det var jeg ikke. Jeg var jo subkultur på den tiden. Ja. Og min subkultur føler jeg ikke blir dekket opp godt nok av det programmet. Lillehammer subculture. Jep. Mm. Undergrunnen på Lillehammer for eksempel, sånn som vi jobba der når dere, jeg var 14. Dere skrev, dere skrev graffiti med sånn kryssordblyant, så dere kunne gå og viske ut etterpå hvis dere ble oppdaget. Hadde ikke hørt om graffiti. Riktig. Men vi skrev på en eller annen doegg. Det gjorde dere. Det kalte seg ikke graffiti. Pissa i snø. Det gjorde vi også. Med sjablonger. Vi lagde sjablonger som bare kunne pisse opp sånn at, at navnet vårt stod pent skrevet. Ja, sånn potettrykkfunksjon. Korrekt. Bare at med urin? Nei, jeg føler meg fremmedgjort. Rett og slett fremmedgjort.